Ja, ja. Det er ikke farlig. Altså, han biter ikke. Maria. Prøv da. Solid, ja. Sett deg inn, du. Kom! Fin den her, ikke sant? Ja, ja. Fin bil. Fin. Hva skal jeg se? Ingen motor. Åja, sånn her boblebiler, det er motoren bakke. Selvfølgelig. Det visste jeg jo. Motoren bak. Ja. Ja da, det visste jeg jo. Motor. Motor, ja. Ja, vi kan jo ikke bli... Stående her. Hva skal du forsinke meg? Okay.